I denne videoen skal vi jobbe med å bøye vouloir i presens og i fortidsformene passé composé og imparfait. Når du har jobbet med denne videoen, skal du kunne bøyningsmønsteret til vouloir utenat for både presens, passé composé og imparfait. Og du skal kunne oversette en enkel setning hvor vi bruker verbet vouloir, som betyr å ville, fra norsk til fransk. Som for de verbene vi har lært tidligere, setter vi opp de personlige pronomenene i en tabell som vi kan dele i entall og flertall. Bøyningsmønsteret for vouloir i presens blir som følger. Veut, veut, voulons, voulez, veulent. Bøyningen i passé composé er enklere. Her er det kun én form du trenger å lære, og det er voulu. Vi husker at passé composé dannes med avoir som hjelpeverb i presens, og particippformen av vouloir, som altså er voulu. Bøyningsmønsteret blir da j'ai voulu, tu as voulu, il a voulu, nous avons voulu, vous avez voulu, ils ont voulu. Den tredje verbformen vi skal lære nå er imparfait. Her husker vi at vi legger til bestemte endelser til stammen. Vouloir er nesten regelrett i imparfait. Stammen er det som ikke er helt regelrett, for den er V-O-U-L. Endelsene er de samme som vi har lært tidligere. Bøyningen blir da je voulais, tu voulais, il voulait, nous voulions, vous vouliez, il voulait. Alle disse formene må du ganske enkelt pugge til du kan de utenat, sånn som du måtte gjøre for alle de andre verbene du har lært. Og husk at pronomen og verb hører sammen. La oss se på noen eksempler. Vi har 3 setninger. Han vil, han har villet, og han ville. Vi husker at passé composé brukes på en avsluttet handling i fortid, og at imparfait brukes som en handling som varte over tid og som er avsluttet. Dermed så skal den første setningen stå i presens, den andre i passé composé og den siste i imparfait. Når vi skal oversette setningen han vil, begynner vi med å oversette pronomene. Han betyr il på fransk. Fra forrige lysbilde vet vi at il hører sammen med veut. Dermed blir setningen il veut. Den andre setningen skal stå i passé composé. Pronomene blir il, og il bruker hjelpeverbet a. Particippbøyningen er fast, den er voulu. Da blir setningen il a voulu. Til slutt har vi imparfait-bøyningen. Endelsen i imparfait for il er ait, og setningen blir il voulait. Nå er det på tide å gjøre noen oppgaver. Oversett setningen i oppgavene. Skriv de franske oversettelsene, og husk å sette videoen på pause og prøve selv, før du leser gjennom fasiten. Nå som du har jobbet med denne videoen, skal du kunne bøyningsmønsteret til vouloir utenat for både presens, passé composé og imparfait. Og du skal kunne oversette en enkel setning hvor vi bruker verbet vouloir fra norsk til fransk.